Internett bruker vi til det meste her ute. Det å ha godt bredbånd her ute er veldig viktig for oss. Sikkerhetsradioene våre trenger et stabilt nett for kontakt med alarmsentral. Vi driver av og til med fjernfôring av fisk. Vi passer veldig godt på fisken vår, for fisk som har det godt, smaker godt. Hvor er vi nå? Nå er vi i Hundvika, ombord på flåten til Eidefjordbruk. Du er inne i Vestlind filosofien vår helt fra starten av at om du sitter ute i distriktet eller om du sitter helt ute i den ytterste ø, så skal du kunne bruke nett på samme måte og samme muligheter som de har i sentrale strøk. Og så er det viktig for de bedriftene, som for eksempel oppdrettsnæringen, at de skal ha tilgang til skikkelig nett, og at vi kan tilby de tjenestene som de krever i dag.